skjedd. Hæ? Med pizza dine? Det blir mye større. Ikke det? Jo. For sure. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Hva faen? Hva det? Jeg tror jeg ligger på ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi han lukte så godt? Han slutter å spørre. Ja. Stigge tegninger, altså. Hei. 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 Hei, jeg gravid. Hva skjøtt? Hæ, hva det? 6 måneder. Som du sparker ikke, da. Den sjuk? Nei, den ikke sjuk. Den bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Så var det du som sa at jeg skulle komme inn i der. Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der hvis du vil. Bare si det. Kom i kaffetraktoren. Boom, så har han kommet opp. Hva skal du gi den bort, da? Nei, jeg vil ikke ha noe deg å gjøre heller. Så vet jeg at du gravid, da. Det ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på alltid, fy faen, så pen du der. Jeg blir jævlig på det. Du tror at jeg kunne blitt en god far, da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.